Jeg elsker å gå i fjellet, men det er viktig å alltid ha med seg litt ting. Og her får du mine tips til hva jeg liker å putte i sekken. En ekstra vindjakke må man ha med til en litt sånn forblåst topp. En ekstra trøye, det kan veldig gjerne være ull. Noe til å varme seg med på ørene nå på sommerstid, men ellers ville jeg tatt med en lue. En hals. Fordøyelsen kommer ofte godt i gang når man er ute og løper litt i det fri. Så litt papir må man ha. Og så har jeg alltid med meg drikke. Jeg liker å putte de oppi på siden. Og en matrett eller belønning, alt etter som hvordan man ser det. Hvis jeg skulle gått på en lengre tur enn jeg har tenkt meg på nå, så ville jeg tatt med meg mer matpakke enn bare denne sjokoladen. Solbriller, viktig. En mobil som er ladet opp, så du kan bruke navigeringsapper. Og hvis du har tenkt deg et område uten dekning, så er det faktisk veldig viktig å ta med kart eller kompass, noe som gjør at du kan finne veien hjem hvis været snur. Hvis jeg skal gå alene, så har jeg ofte litt musikk på øret. Og så er det egentlig bare å snurpe igjen, og så er du klar for en løptur.